Takk, møteleder. Kommunens situasjon. Vil bygge samfunnet nedenfra og utvikle tjenester nært folk. En sterk kommunesektor virkeliggjør Senterpartiets politikk. Samfunnsutfordringene vi møter fremover, enten det klimakrisen, et alt for stort utenforskap eller en aldrende befolkning, vil slå tungt inn i kommunens ansvarsområde, men kan heller ikke løses uten at kommunene gjør sin viktige del av jobben. Og derfor står jo Senterpartiet spissen for styrket kommuneøkonomi, større lokal skattefrihet og selvstyre, bedre inntektsutjamning. Men landsmøtet, økte økonomiske rammer vil alene ikke være nok til at kommune-Norge kan svare ut til behov og forventningene som kommer fremover. Skal vi greie å sikre langsiktig bærekraft i kommunal drift og utviklingsarbeid, må vi også på en helt annen måte enn i dag bidra til et omfattende fornyingsarbeid i sektoren. Øk innovasjonskraften, finn smartere måter å løse oppgavene på. Dette må Senterpartiet lede an i, og derfor er forslag 698 og 701 fremmet. Skriv det ned og stem for det, 698 og 701. Lett oss ta ledelse i et offensivt utviklingsarbeid for kommunesektoren. Så det for eksempel ikke lenger er sånn at 90% av forskningen innen helse og omsorg er i sykehusene, mens kommunene har ansvar for 90% av pasientene. Lett oss hente fram igjen frifylke- og frikommunetenkinga, som de nå har stor suksess med i Danmark, sånn at det kan drives offensive forsøk og eksperimentering i jakta på nye og smarte løsninger. Lett oss løfte kommuneøkonomien, gi økt lokal frihet, men også støtte utviklingsarbeidet, sånn at kommune-Norge i sum har mulighet til å styrke den lokale velferden og sikre samfunnsutvikling.